Det jeg synes er kjempefint, er at Bygg Reis Deg tar et ansvar for å lage en arena hvor hele bransjen møtes. Det er veldig viktig, fordi det er sammen at vi finner de gode løsningene. Jeg drømmer jo om at hele næringen skal tenke at bærekraftige løsninger er den eneste riktige måten å bygge på fremover.